vi det fint? Ja! Koser vi oss? Ja! Det noen som har drukket siden klokka 12? Ja! Fett! Du høy på kokain? Ja! Fett! Vi worship fra Norges New Jersey, Ålesund. Men det bare en som fra Ålesund I bandet. Rekk opp hånda de som vil ha mer rock! Fett! Bestillingen mottatt. Jeg tenkte jeg skulle ha på sånn rockjakke, for da ser jeg tøff ut.
Ikke, det ikke verdt det, vet du. Det blir så jævlig varm. Steike. Sommeren kom I dag, det var deilig. Men uansett, mer I rock, eller? Mer I rock, rekk opp hånda. Det som vil ha mer I rock? Ja, flott. Rob, mer I rock, rekk opp hånda. Ja, Rob klar. Ok, vi klare for låta som heter... Hva heter den? Black Poison Slander. Jeg vet ikke, jeg som har skrevet den. Jeg husker ikke. Ok, kjør! It's not the sound of music.
kult hvis alle ser jævlig bra ut når jeg skal ta bilder, sant? Det sånn det funker. Jeg ser at hvis du kan smile litt mer, du som står der, må smile litt. Nei, du ja, du som bøyder deg, du må smile mer. Sånn ja. Der ja, perfekt! Nydelig. Dette en ny låt. Alt dette nye låter for dere, også at jeg ikke har hørt dette før. Men den heter, hva heter den da? Ja, Into This World. Den har litt sånn hiphop-bounce, det litt kult. Kjør da, gutta! Stopp. Bare for verdighet. Du skal gjøre det hver gang jeg kommer. Ja.